Det er jo en, på en måte da også en konklusjon til den delen av forsøket. Så er vi over på den siste delen av forsøket, som er del 4. Lage en pendel med svingetid på 1 sekund. Det er lengden til tråden som bestemmer svingetiden. En tråd på 50 cm gir en svingetid på 14-15 sekunder. Mens en tråd på 30 cm gir en svingetid på ca. 11,3 sekunder. Så vi må ha en tråd som er kortere enn 30 cm for at svingetiden skal bli ca. 10 sekunder. Jeg prøvde meg frem. For å finne riktig lengde. Sjekket hvert resultat 2 ganger. Og kom frem til resultatene. 100. Så jeg har jo ikke gjort forsøket enda. Jeg skal gjøre det rett etterpå her, så. Men det er nå sånn grovt sett hva du trenger å skrive i en sånn rapport. Kanskje litt grann igjen. Men hovedsakelig så er det hele greia. Det er litt pynting på teksten her. Husk å lagre. Da lagre den som lagre den på OneDrive. Pendel rapport 2018. Da er den lagret.